for seg selv. Og ingen, ingen vil den dele med. Bli med på en aftentur, men jeg bare drukna i motorlur. Hoppetitten, hoppetassen, hoppetitten, feie. Hør på hjernen, Maria, prøv å være feie. Jeg har ikke stål til å kjøpe meg boik. Bussen har gått, og jeg får ikke haik. Smiler og ler. Ålreit da, siden du trygler og ber. Men først må du skaffe deg briller og hjelm og hansker og støvler og ekstra skjerm. Og velte, velte, dyre, bøyle, tang og knebeskytter. Men han har ikke bensin, så han bare går og bytter. Når han har fylt på for 100 spenn, skal Annmari, Annmari ha han igjen. Denne historien har lykkelig slutt, for Espen har pøyling, jævla en gutt. Jeg løsner på fnarken, så sysa går tom. Så roper snart Annmari: Espen, kom med hoppetitten, hoppetatten, hoppetøy og pippen. Vi kan dele stikkeren hvis du fikser opp i dritten. Jep, svarer Espen og skrur sysa til. Nå kjører han moped så mye han vil. Hoppetitten, hoppetatten, hoppetitten, heia. Svinger jeg på styret mitt, så svinger hele greia. Hold fast på hatten din, her kommer jeg!